Det er nemlig sånn, men det er de stolte at jeg kan si at i år har alle sammen i gardemusikken vært annonsører. For det er sånn at jeg synes det er en del utdannelsen som musiker å tørre å gå fram på scenen og si hvem du er, hvor du kommer ifra og hva vi skal spille. Det har vi gjort med Grons alle sammen. Nå har alle sammen vært ved minst en gang. Prøv å gjøre sånn at det er litt lokalt da. Og så er det viktig å være til ingen til dere som bor på Oskarshall. Det neste jeg skal gjøre for dere er et stykke som begynte nærmest som en tidtrøyte fra min side. Ikke tidtrøyte, men sånn litt pausemusikk. Når vi øver mange timer hver dag med blåseinstrument, så blir det veldig sliten. Så i pianokraken hjemme så lå det en kornote som jeg tok med meg, og så kopierte opp det. Og så begynte jeg å øve på det. Det er mange år siden, det er 4 år siden, så det var ikke de her. Det var de som var inne for 4 år tilbake. Og så synes vi det selv at det ble ganske fint, så vi tok det med på konsert. Og siden da så har det følgt oss på alle konserter. Og faktisk var det paradoksalt nok vår største hit. Blant annet, jeg vet Arve, du har vært oppe på og spilt oppe i Geiranger, oppe på, hva heter det? Skageflå, har ikke du vært der da? Ja, det er mulig, det. det er så bra å gå til at hvis du har vært der så har du vokst. Ja, det har vært det samme med dronningen. Ja. Ja, og kongen da. Jeg hadde gleden av å fortelle kongen at jeg sunget dette her på Skageflå, at vi var der. Og da sa han det. Ja, men dere hadde ikke med tubaen opp dit, sant? Selvfølgelig ikke. Vi hadde ordkonsert på Skageflå. Så nå kommer da, hvis du nevnte som kjær følger oss litt grann da, den her hadde 150 000 treff på internett etter noen uker på solen på et fjell i Nord-Norge. Bruremarsj fra Løddingen. Thank you.
her, for vi et musikkorps, og vi får mest applaus når vi synger. Det er noe feil. Nei, ikke det. Ikke det bedårende vakkert. Altså, tekst av Halvdan Sivertsen har skrivet, det folketone fra Lødingen. Det veldig vakkert, og jeg kjenner på meg at det blir litt rart å slutte med det her. Men jeg skal klare det.